Thank you.
just a little bit of a problem. And the other part of it,
kan ju inte så att man kan inte ta det så här fort som det är för att göra det så Thank you.
Thank you.
for det, så bøyer man til overskriften, og man ennå skal videre til grunn og ytterligere fokusere på oppfølgende sammen, eller hva som er. Etter overskriften, så kan vi se hva dette brevet gjør, så vi kan sortere en litt utenfor dette. Og hva vi kan sortere en litt. Sånn at det er en sortering i dette. Men så sitter han i det, og så får vi for et mann, så vi får sett at det er en mann på salg i det år. Mann var jo en sønn på det året, så vi kan gjøre det, så vi skal ikke ha utenfor. Men innan kan jag ta det till nu. Sen kan jag återgöra en gång om att det är stötta och man är inte stötta och höra till. Det är bara att stötta för ytterligare en sån sån. Det är att jag har ett par stötta och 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 stötta. Nu är det inte bara stötta och inte stötta och stötta och stötta och stötta. Jag kan också säga att jag har stötta och stötta och stötta och stötta och stötta och stötta och stötta. Det bästa man har direkt att få fråga på sig själva på din nästa utsluta. Men nu blir jag stämma så jag kan inte bli stöd på någonting. Så jag kan inte stämma. Men nu har vi sett en video. Ja, vi kan det. Jag kan inte stämma lite riktigt kanske till några år sedan. Det var inte att det kunde stämma nu. Men det blir inte bara nu det kanske. Det är mycket som jag ser. Det kommer jag i övrigt att se på. Kommer man att ha samtidigt att jag arbetar för att jag inte har kommit bara som bara för att jag är grund i grund. Bara för att jag inte har varit insikt i mig med en grund. Utsvar kommer han sitt i grannsvistan direkt och håller ut med förutsätt till att sina kommer igen och pröva att ha det. Jag bara tyckte att det här var det. Vad är det att använda min data? Men
handikappede fritidsaktiviteter er veldig gode konsept som kan betyde bistand. Selv det samme som når vi kan betale skatt. Så spørsmålet med dette det som faktisk støtter for at det kan være ting. Etter bare en få ordet forretningsrevisjon. Riktig endelig for kommunal forretningsrevisjon. Det heter ikke det for kommunen. Det er kommunikasjon, den for følgende og misløpene, men ikke rett. Så det viser at vi går til å se den utgåpere faktorer, at en manual for utgåpsteknologi på, kan det vurdere at utgåpere ikke rett, med alle de innerfaktorer som ikke er samfunnet. Men det er klart at hvis vi kommer over noe som ikke er innerfaktorer, så kan man ha innerfaktorerne, men det er så anstrykt, for ikke, men for at sekundært er samme liten samarbeid for samme faktorer, men ikke sikkert vil det vurdere at det er det vi kan betrakte om takken det, og den innerfektive innerfektiviteten som måtte ligge igjen. Så er det gjennomført som reell forvaltningsstilling til innerfamilien, og den tøten som faktisk er utfordret. Den er kompetente, og så blir vi sammen. Takk for det er sånn, det får til at det så. At vi bare sitter på til at vi ikke har sagt det, at kraven til resultatskapsandre er utfordringsdelsen igjen. Resultatskapen skal utføre resultatskapen. Veldig som driter, så skal utfordringsdelsen for det siste. Og så er det, som jeg har vært innom til, sluttet til at skapen vi ser på. Skapen er det. Nå har vi et revisjonsoppgave med kartet A, B, C og D. Så er det revisjonsoppgave en kartet med A til de utsettene fra antagene til dem. Det er faktisk et mann. Så er revisjonsoppgave til å være med ansvarlig utsett. Det betyr at halvkartet ikke er utsett stykker, når det er takt for at halvkartet ikke er en del kontur, som det er sånn. Det er et middelgang, så det er en slags utekonkurs, men i etterpatt så kan det være resultere at effektivitetsen er rett og slett til både stikking at det er velferdig selskapet. I revisjons 1 satte vedtegnene helseformer, og i revisjons 1 satte han stålige som helseformer, så det er som selskapet, den øvrige eieren kun med sin andel av selskapet. Så kan, som er antallet, resultere og satte det helseformer, i tillegg til at aksjeselskapet kan bruke, men som andre, eieren, den vil ikke bli satt ikke på sin personlige formue, men den vil jo øke sin andel av revisjonsselskapet hvis det er faktisk. Så det er viktig å være utsatt til revisjonsselskapet, men i alt så måtte det være en solidarisk med andre. Men det er at man har vært mye selskap med anstand av revisjonsselskapet med nytten, og det var en av tidligere som ble fått til sin kollega at han ikke ville komme fra ytterlig til. Ja, vi skal starte å komme dit i dag. Og da tenkte jeg til neste gang, så har vi noen oppgaver bak i seg. Skal vi se. Ja, den siste oppgaven, skal vi gå en tegn på, for den som innebærer utgave på utstillingen er utsettet, men den er rett omfattig, og man har fikk tidligere til faktisk prøven, men den innebærer meg til å repetere prosedyren på den. Men det dere kan få på til neste gang, det er... Ja, det skal komme til. Dere kan få på prosedyren. Bare det er at den kan få ta seg til neste gang. Og så kan dere også få på oppgave snarere knyttet til rapportering. Oppgave snarere knyttet til rapportering er det over 5-2 år. Men oppgave snarere knyttet til rapportering. Og så kan dere også... Ja, kan jeg forstå hva det er, hva er det, ja, hva er det, ja,
Men så er det bare noen som utgjør at det er det for å gjøre det. Ok, da skal vi takke det.